Velkommen til Gamers julekalender. I dag er det 12. desember, og vi skal åpne nok en luke for dere. Aller først vil jeg ønske dere velkommen til Gamers sin ordrestasjon, og det er her vi får en alle ordre. Prosesserer de, og det er også her vi har hengt opp alle deres fantastiske julekort som motivasjon til oss som må jobbe her. Som vanlig så har jeg i dag et nytt spørsmål til dere, og et nytt tilbud, men aller først vil jeg presentere svaret fra i går, og gårsdagens svar var Dice C13. Til alle dere som har rett på det spørsmålet, så er dere med i trekningen av en iPad Mini og en iPhone 5. Da vil jeg også introdusere dagens tilbud, som er en Tittmann A5 Stealth. Denne er sterkt rapportert og koster nå kun 1645 kroner. Så hvis du har lyst til å spille med noe bra og pålitelig i år som følger, så bør du kjøpe en Tittmann Stealth i dag. Flatline-løp, kolbe, remote, til å følge med alt du trenger på den. Ho, ho, ho! Dagens spørsmål er da som følger. Hvor mye er opprinnelig pris på en Tittmann A5 Stealth? Er det svaralternativ 1, 2,990, svaralternativ 2, 3,290, eller svaralternativ 3, 3,590? Svarer du rett på dagens spørsmål, så er du med i trekningen av 1000 bonuspoeng, så du kan få din neste ordre mye billigere. Og det var egentlig alt jeg hadde for i dag, så tusen takk for meg, så ses vi i morgen!